Kjell Goldteig mot Ypke Boma. Ja, men da kan vi starte hele sendingen med at vi kikker på... Nei, må ikke se. Jo, for da skal du fortelle meg hvor mye bedre du har borte, sier dere det nå. Men, sant? Ja, ja. Nei, men vi får til å ta og prøve å begynne da, skal vi se. Skal vi starte opp det? Om du husker jo dere, Kjell. Nei, jeg husker ikke dere løpet, nei, men... Det var ikke... Du har først inn, jeg ser det. Jeg ser det. Du er i dag, ser jeg. Du har kommet deg betraktelig i siste... Etter den tida. Ja, du må kommentere selv, Kjell. Nei, det er ikke noe å kommentere. Jeg har ikke brillene, det skjer ikke. Det var 50 meter etter, tror jeg, minst. Det var pause da i 40 år, så det var andre året der da. Men egentlig nå, dere som er veteraner her nå, dere før hallen her nå da, så når begynte de å gå på skøyta da, hvem som startet først, og hvor begynte han, hvor begynte løpene han? Jeg kan ta deg da, Martin, først. Ja, men jeg begynte å gå på skøyta da jeg var 10 år, jeg. Da fikk jeg første panserskøyta min og gikk på Kottengsvatnet. Og på dere svære brakkvassdammene nede i Grandefjæra. Det var jo bare 30 cm djupt, så det frøs fort. Så der var det kjempefint, og det var ganske bra miljø ut på beiene da, for det var mange som gikk der. Jeg hadde jo ikke noe moped og langt ifra bil i den tiden, så vi kom jo ikke lenger. Annet enn jeg var på Kottengsvatnet og ledde oss lastebil. Ja. Traktor, okay. Kjørte oppover. Ja. Så da, det var noe, men i 10, 11, 12, 13 års alderen, der omkring da, da begynte jeg å gå på skøyta, ja. 10 år tror jeg også. Ja. Men så, du har jo måttet hatt at du har gått på skøyta, altså før hallen kom, at du har vært og holdt ting vel like, for du er noe rimelig bra til å gå på skøyta. Ja, jeg har gått på skøyta hele tiden, jeg har hatt skøyta bestandig, ja. Men jeg har vært bare så som så med treningsmuligheten da. Nå har jeg vært en del på Leangen, og så var jeg nå litt nede på ja, i Oslo-området på flere baner der, mens jeg gikk på skole der. Ja. Så har du gått mye på rulleskøyta? Ja, det har gått på rulleskøyta, men det var ikke før... Ja, jeg vet ikke, det kan jo være en 15 år siden, kanskje første rulleskøytene som jeg kjøpte meg da. Mm. Så det var i veteranklassen det da. Ja. Jeg gikk ikke på rulleskøytene når jeg var ung det. Nei. Mm. Det gjorde jeg, men jeg har gått mye på vattnene da, rundt omkring bymarka og litt sånn på høstene når det var bærfrost. Mm. Eidsvatnet var noe mye brukt, og krokkjønner. Ja. Så var det noe bane her, en del vintra som gikk an å få til is her. Da. Det var jo likere før om vintraen det, men senere tida så hadde det nesten ikke vært mulig å få til is her før hallen kom. Det var noe et slit uten like. Ja. Men, og så over til deg, Alf. Du begynte en eller annen gang å gå på skøyta, du også, og ja. Du har noe vittelig holdt på. Ja, gikk vi på vattnet, på Hjølgavattnet, når vi var guttungen da. Så. Jeg var aldri med å konkurrere noe sånn, han gjelder på skolen inn på Hjølga. Ja. Det var nok så mange heller var. Nei. Nei, eller så, når jeg begynte med veteranløp, det var jo på Savvalen da. Ja, det var i 50-årsklassen da. Mm. Siden så har jeg holdt på hjem med det da. Ja. Ja, du har jo tatt titler av, du. Ja, det har vært masse Norgesmesterskap da. Altså, ja.
har jeg jo to sprint-VM og ett all-round-VM da. Ja, hvilken år var det du tok all-round-VM da? I 2011. 2011? Ja, Calgary. I Calgary? Ja. Ja. Og der sette jeg jo to verdensrekorder da. En står jo fremløst da, på 1500. Det er lov til å klappe da! Så en har levd over noen år. Ja. Hva er målsettingen nå for NM-en nå her da, lokalt? Nei, det går så fort som mulig, altså. Ja. Men jeg har ikke noe direkte målsetting, for jeg har vært plaget med ryggen en par år, så det har liksom ikke fått, har ikke vært det store susen da. Så går det litt stivere og tregere til det. Jeg er bedre i ryggen nå, da, så regner jeg med at det kanskje går litt likere. Ja, akkurat. Ja vel, kan de si in English, we are rooting for you. Marita, du har jo virkelig kommet som en ung fole inn i skokken her da, vet du hva? Ja, vet du, jeg er med fole eller hva jeg da, men jeg har nå kommet inn i skokken i hvert fall. De har tatt godt mot deg, for å si det sånn. Ja. Ja, det men du har jo en del rekorder sett du også, har du ikke? Ja? Jeg har Norges rekordene i klassen min da. Ja. Tror du, håper du på at du greier å forbedre noe sånt i Fosenhallen? Blir det for kaldt? Ja, det tror jeg blir for kaldt. Ja. Men du har vært med på turer rundt omkring i utenlands du også? Ja, jeg har det. Ikke hele sesongen, men tidligere så har jeg det. Ja. Mm. Som for eksempel? Calgary og Salt Lake har nå vært. Ja, han gjør skjedd av jorda. Og i Europa. Ja. Og når du begynte med skøyta du da, da var du ikke stor du eller? Jeg gikk jo på skøyta som ungen på barneskolen, for da var det is på oppøyskolen. Ja. Ja. Så, men jeg sluttet vel i fjerde klassen, tror jeg. Ja. Så gjorde jeg comeback da, når jeg ble 50. Når du ble 50, ja. Ja, men det har jo gått strålende da. Ja, det har jo gått litt fremover da. Ja. Men det er jo litt å hente ennå da. Ja, vi håper da på det alle sammen, at det går an å justere på noe. Ja. Ja, så går vi til neste mann. Kjell, det går til deg. Ja. Når begynte du da? Nei, jeg gikk jo på, gikk litt på skøyta som guttunge da, på skolen og sånne ting. Og mitt første mesterskap var faktisk fremholdsskolemester i 1959. Ja, hva? Så da gikk vi på det som Kråka stadion, som dager søppelplass på Ørland kommune. Det har jeg også vært faktisk, ja. Så var det jo, så jeg var med litt i Bjugner etterpå da. Ja. Og da gikk vi jo på Kåtangsvatnet, og så gikk vi på denne 333 meter spannen her, som lå lenger opp her, der fotballbanen er i dag. Da. Det var det. Så, og da var det jo et ganske aktivt miljø i Bjugner da, det kom jo den skøyterevolusjonen i 62-63 sesongen som alle nordmenn husker. Da hadde vært femdobbelt i EM i Göteborg, men Nils Aanes som mester, og da ble det jo laget et treningsprogram mot alle klubbene, så vi fikk jo faktisk det treningsprogrammet som eliten hadde og skulle trene etter i 63-64 sesongen her i Bjugner da. Og da var det masse folk som var med å trene da. Men så ble det jo det da, vet du, at det ble noe is den vinteren da, så det første gangen vi var på is, det var på et lite vatten og på Løkken, og da og det var nesten bortkastet hele sesongen. Jeg kom nesten ikke på is det året da. Og da flyttet jeg til Trondheim. Nei, jeg var militær da, i 64. Og flyttet til Trondheim etterpå. Da var det liksom sykkelen som tok over da. Så jeg gikk ikke noe mye på skøyta. Jeg gikk vel nå frem til 67 da. Men etter den tid så hadde jeg ikke hatt skøyta på beina da. Nei. Så var det en dag jeg holdt på å rydde i garasjen i 2007, så fikk jeg så et gammelt par skøyter som lå under noe raskt der, og så visste jeg at de åpnet en hall inne i Bjugner. Kjørte jeg en tur innover da, og da klarte jeg en halv runde om at jeg sette meg ned på andre siden og hatt mishokken på en stol. Men det var, basilien var noe bitt da, og siden jeg holdt på da. Ja, du også. Så alle rekordene mine fra i aktiv karrieren på 60-tallet, de er jo forhold sånn her som 500, og den henger den da. Sier du det? Så det har jo gått fremover fortsatt, da. Så
vi håper nå, selv om nå i 70-årsklassen, så håper vi nå å gå litt fort og ha det moro fortsatt. Ja, ja, ja. Ja vel, skal vi gå videre da? Ragnar, ja. Du er langveisfarende og ja. Stadig vekk observert i Fosnohallen på trening du er. Ja, heter Karl. Ja, ja. Når begynte du da? Jeg gikk litt på skøyta på Hitra når jeg var unge, sant? Ja. Men flyttet til Skattvar da i 1966, ja. Ja. Og 67 så kjøpte jeg meg panser da. Ja. Da var jeg på Øverlandsminde. Ja. Gikk mitt første skøyteløp. Ja. Og det ble jeg klubbmester. Klubbmester? Ja. Ja, ja. 5/7 og 2/35. Ja. Og så hadde jeg en aktiv sesong i 1968, ja. Ja da. Mm. Da fikk jeg 4/2 da, og det persen jeg hadde. Og så ble jeg opphold i 69, og så gikk jeg aktiv i 1970, og 71 og 72. Mm. Så nå, det er to siste årene, så har jeg tatt alle persene fra gammeltida. Du har gjort det? Ja. Ja, det er bra. Det er bra. Ja, det må vi ikke si. Men du, for å gå inn på det, du er jo litt bereist. Du var det i fjor, sa du, da var du på tre. I fjor var det mye turer, ja. Ja, så hvor var du da? Nei, jeg var nå i Erfurt da. Ja, og desember, da, ja. Og så var vi innstilt på januar. Så var vi i Berlin på februar. Og så var vi i Stavanger også. Det var vi også på januar forresten. Ja. Det er bare synes som han i Stavanger. Jeg har ikke vært inn og kikket. Så... Den er bra. Ja, den er bra, ja. Meget bra is. Ja. Mm. Meget bra is. Var det en liten lunke inni der når du var der? Eller var ja, det var en 8-10 grader, vet du? Ja. Rundt her. Ja, rundt her. Vi var borte i Calgary nå da. Det var 14 dager siden, så vi kom tilbake, og der var det 17,1 grader i hallen da, når vi, på siste dagen. Ja. Så du har klart at da er det t-skjort ved, da. Ja, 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 ja. Ja, det blir litt annet enn her. Men det har jo vært store forbedringer her og etter at det kom dere tørkeanlegger, eller hva det heter. Du merker forskjell på det, dere som går da, og som virkelig går. Ja, ja. Det er jo stor forskjell. Ja. Det er mye mer komfortabelt å puste. Ja. Så. Ikke så mye nasadroppe noen ganger. Nei. Nei. Nei, det er rådluft da, jeg er borte heldigvis da. For det er en del av oss som plages med hvis det blir for fuktig luft da. Ja. Det er klart når det blir minusgrader enn 85-90% luftfuktighet så er det ille da, men nå merker vi jo ikke noe særlig da. Kaldt er det, men nå er det nesten samme temperatur som er ute og tørr og fin luft, så det går greit da. Ja da. Ja, det var ikke snakk om dere det her før. Du må ha tak over noen vekk på skjøtta. Men Gunnar, når begynte du hvor hen? Nei, jeg begynte i Njåfjorden. Det begynte ikke noe med skruskjøtta. Og vi ungene, vi måtte lage av stemninger og få oss til noe kjenne, sånn at vi kunne begynne å gå på skjøtta. Ja. Og da gikk vi mellom steintoppene og tuvene da, og laget baner forskjellig. Ja. Men så fikk jeg meg trampsykkel. Og da var det noe som heter for en klubb som heter for Mjølner i Njåfjord. Mm. Og da var det jeg og kompisen da, vi syklet på trening i Njåfjord der, men det var ikke skoskjøtet å ha fått inn i der, vet du, i 56-57-tallet, så vi måtte gå med panser og beksensko og remme over. Ja. Og det holdt vi på med helt til vi var 16 år antagelig. Mm. Nei, 16-14 år. Mm. Så fikk jeg skoskjøtet, og da var jeg med på et sånt klubbmøst, eller... hvor det hette en, det Fosen-mesterskap, hette det, vi i Fosningene gikk. Nei, det var kretsstemna. Kretsstemna var det vel, ja. Ja, på Kottensvåtene. Ja, og så var det ikke kretsstemning på Åsmundvåtene, der var jeg med. Da gikk jeg blant annet i par med en Morten Lund. Så jeg var sikkert 10-15 meter fra framfor, da helt til vi kom på oppløpssiden, men da kom jeg og reset forbi meg. Men da hadde jeg... Da hadde jeg sånn vanlige gamle panser med beksensko og reime over, så det var ikke noe mye moderne. Og det var nå i 15 års alder, så reiste jeg til sjøss, og så jeg var nå til sjøss da. Helt til at, eller jeg begynte å gå på skjøta igjen etter han kom da. Jeg var jo til sjøss i mellomtiden. Og da begynte jeg å gå på de gammeldags skjøtene her før jul, og så kjøpte jeg meg klappskjøta etter jul.
Og så hivet jeg med på en NM og VM da, jeg vet ikke om det var det i året, eller om det var 2009 kanskje, det var 2008, ikke jeg er sikker på. I hvert fall så fikk jeg, gikk jeg meg ned fra 1,52 til 49 på NM-en. Det var første jeg gjorde. Og 14 dager etterpå så får vi nedover Anjolf, vi var nede i vikingskipet. Og da fikk jeg meg en 500 på 7,43. Så det var ganske mye framgang da. Ellers da så har jeg et norgesmesterskap i Hamar, nei, Harstad i fjor. Og så har jeg noen førsteplasser og andreplasser nede i Tyskland, ja. Og jeg også var med i Calgary og Salt Lake. Og så har jeg vært i Herrenfeien og gått sprint. Og det kan jeg nå fortelle en sånn liten episode fra den turen der da. Ja, gjerne. Vi ble advart med å skulle kjøpe oss billett tur etter da vi får hjemme til fra, men det tror jeg vi glemte da. Da har vi kjøpt billett i Amsterdam. Ja. Det er jo 2-3 timer med tog da fra Amsterdam til Herrenfeien. Ja. Og vi kom nå til Herrenfeien da. Vi var den med koner og løpere og herrer, så var vi vel 17 stykker, vet ikke det skal jeg tro. Men hjelp meg hvis jeg tåler litt her nå. Tror du var det samme? Ja, nei, så skulle vi nå hjem om mandagen. Og så var det når vi skulle kjøpe oss billett. Nei, fanken, det var ikke noe billett å få tak i. Ikke har vi coin for å kjøpe, vi kunne ha kjøpt hvis vi hadde sånne små euro, men det er ingen som har, vet du. Nei. Så var jeg ved å spurt en til konduktørene på toget som gikk da, om vi gikk an å kjøpe billett ombord. Nei, det gikk ikke. Det toget for. Skits, fan vet. Vi hopper på neste tog allikevel, vi. Men vi visste at bota var på flere tusen kroner hvis vi var tatt for kjøpkjøring da. Vest for en jale, kanskje. Han litt nykkere, og så andre han. Ja. Og det vi bestemte oss for, eller jeg bestemte meg, for jeg skal ha pengboka klar når de kommer, for jeg trodde jeg skulle innbilde meg at jeg trodde jeg var i Norge ennå. Ja. Og så tenkte vi, nå skulle jeg si det da, at han som har bildet han sto igjen på perrongen. Heldigheten så kom det ikke noe kontroll på turen, så vi kom til Amsterdam og vi sparet mye peng. Ja, nei, så ellers da, så... jeg har jo forbedret meg litt fra starten, men jeg ser ut som jeg på går andre ved NO igjen. Jeg passer 70 da, så jeg går i 70-årsklassen. Ja. Ja, men er det 70? Er det mange på 70? Du er med i 70 nå. 1, 2? Jarle. Jarle, ja. Ja, vi er 3 stykker. Ja, ok. Vi blir 5 da på løpet etter det som er påmeldt hit da. Er det mange løpere av totalt, vet du det? Jeg mener det var 6-27 i går, men hvor mange i dag, det vet jeg, for jeg kunne komme på noe flere. Ja, det var ikke noe. Det var 30 i dag. Ja, det var Rondal. Ja, du tenker på... Løpere av NM-en i år? Ja, NM-en, ja. Ja, nei, det er 30 som er påmeldt forrige løpet. Ja, ok. Ja, det hadde øket på litt de siste dagene, det da. Litt, da. Men det skulle ha vært flere, da. Ja. Det skulle være det. Absolutt. Ja. Men i fjor, men da var det flere. Ja. Da var jeg i Harstad, det. Da var jeg i Harstad, det var vel noen av 40, var ikke det? Nei, rundt 40. Rundt 40, ja. Vi har jo enda mer UA for noen år siden, vet jeg. Må starte opp da. Det var 50, da var det 50. Ja, 45-50 da. Ja. Så det krømpa litt, da. Ja. Ja. Ellers skal jeg nå si at det var en jækla fin isik, vel, og trivelig at du tar og filmer oss da, så vi får se hvor mye gærlig vi gjør. Hvor vakkert vi går. Ja, hvor vakkert vi går, kanskje. Ja, det filmet i sakte bevegelser, ja. Og dere. Det hørtes noe bra ut det da. Ja, det skal bli. Ja. Men sånn, ellers da, hvem er det her som er ivrigast da? Går det an å si det? Kan de peke på en med en gang, eller er de like ivrige alle sammen? Må du se på andre da, sånn. Det er Ragnar. Ja, Ragnar. Ja, jeg reser jo ganske mye da. Ja. Og så har han rundetiden, klarer han dere kan dere. All rundetiden som har vært de siste 5 årene, tror jeg han har i hele år. Ja, det er en fordel. Ja. Han skal gå på sløta. Når jeg ikke vet rundetiden min for 2 år siden, så spør jeg bare han. Ja, såpass. Kjæringa vet ikke om den igjen, nå kommer jeg med noe lenger. Det er jo ganske mye resing da. Jeg reser jo fra september til april da. Så jeg pendler faktisk en 7 måneder. I året da. Hva er det jeg ser fra hit da? Det tar jo team med bil, så er det hurtigbåter til Brekstad, og så er det buss hit da.
Og det neste i... Hvordan er det? Neste i Ivrigastan, da kan du se Venol på lik linje alle sammen med det gjelder ivrighet. Venol jant her mandag, onsdag og fredag og litt i grann utenom. Det enkelte som er litt utenom. Og. Alt dette med arbeid og sånne ting da, vet du. Men det er jo, altså, herre, du må jo ha krefter, du må ha pust, men du må jo ha teknikk. Hvordan, altså, er det noe da, noe spesifikke, har de skjema, bruker de video, hvordan studerer de teknikk, eller? Nei, vi må studere det du har tatt opp nå. Ja, det ser du nå, og får se på det nå. Ja, ja. Ja. Men altså, bruker de den der, hva det heter, når de står og sklir med på olsokkene da, inni... Sklibrett. Sklibrett, ja. Ja, er det mye tid som brukes på det, eller er det mest på isen? Nei, det er jo mest på isen, og så ruller seg helt om sommeren da. Så vi har jo ikke noen spesielle trenere, vet du. Vi har jo en som setter opp meg, Anne setter jo opp program til oss da. Men vi har ikke noe... Sånn med teknisk trening da, sånn vi får ikke noen tilbakemelding da, akkurat da. Det skulle vi egentlig hatt da, vet du. Ja. Det er vanskelig å gå på skøyta og se selv hva du gjør gærlig. Du kan selvfølgelig se på film og sånn da, om du tar noe. Så. Ja. Nei, jeg tenkte på det ikke om det var noe sånn at det er så hard kniving, at det er ingen som sier noe hvis du ser at noen gjør noe gærlig, eller blir det noen tips? Vi hjelper hverandre. Ja, det kan skje det sånn. Ja. Skjer noe gærlig, så prøver å si fra da, kan forbedre da. Ja, men nå har jo altså veteranklubben, de har vært ganske mange som er med og går her nå sånn ganske jamt i forhold til, altså helt i starten, det å komme til flere. Ja. Så... Drar de på den? Ja, den drar vi på, ja. Ja, det virker som det har stagnert nå. Stagnert nå. Ja, det er krømpa litt. Ja, det er motionistene som er borte. Motionistene. Blant annet du er ikke på isen lenger. Nei, men det må jo finne om og finne. Men vi kan jo si at det er flere som går litt fortere nå da. Det, at det er 15-16 stykker som går ganske fort da. Hvis vi tar med alle som er her ganske jamt da, hver kveld. Det er trening. Men de som du sier, de er jo bort mange til dem da, som er motionistene, ja. Det er folk fra Statsbygda som er den, og Vanvikan som er den 4-5 stykker som er en 2-3 ganger i uka. Ja. Selv om det er bomstasjonen lenger inn i krisvapnet, så kommer de lel. Ja. Det er jo litt artig da. Ja. Men så har du over noen fra Trondheim by og en Follvik, og Follvik bruker nå å være her. Ja, når det gikk is på Leangen, så kommer de hit torsdagene hele våren, nei, høsten ut da, tidlig høsten da, før de får is på Leangen. Ja. Ja, det har vært ut av funksjoner isanleggene på Leangen i lengre tid, vet du. Så da har de jo kommet hit litt oftere, nå blir det vel sånn at de benytter Leangen, den er jo i orden igjen nå da. Ja, klart det. Ja. Så det har vært... jamt å besøke fra Trondheim her i de årene som er gått her nå. Ja. Ja. Er det noen som har litt, du fortalte noe en historie her, men har du en som egentlig som vi må sladje nå her og her, litt sånn... Ja, nei... Hæ? Ja. Ja. Du var med og så på Amsterdam der en gang. Ja. Men da har vi med oss kjæringene, så vi har vært bære med synet. Ja, sånn ja. Ja, bra. Da slipper vi å sladje det da. Men når de da reiser, hvem er det som er sånn, det må da være en strateg, som altså, ordner med billetter og legger opp planene og sånn. Nå kan de nå rutene da, men i starten kan det, er det en person som ordner for alle, eller ordner hver for seg? Nei, det varierer. Varierer hver litt da. Ja. Noen ganger er ferielag, og noen ganger så er det. Men vi legger jo opp rute som alle boker seg på da. Sånn at vi reiser stort sett i lag da, men ellers så... Det går jo til egen pengebok alt, så det blir det også at de ordner det selv da. Ja, og så synes jeg at de skal få lov til å skryte seg selv når det gjelder dere med dugnad i halen nå da.
Det blir noen timer med å være med liksom på yttersiden av banen, og altså det er tidtakere, og det er svingdommere, og det er ja, vakte i varmestua, utleie av skøyter, kvessing til skøyter, alt det, det er jo med på det også. Du er noe mye oppe her, Alf. Ja, jeg er jo det, men det er jo mange andre som er her også, da. Ja. Så det er jo sånn teamarbeid, da, for halen å prøve å drive en så billig som mulig, da, for at vi skal ha is lenge. Ja, og så er det jo litt sosialt, da, når vi har en sånn jobb oppe nede på her, ta bort is, for eksempel, eller vann og forskjellig. Inne og drekke litt kaffe og spise vinerbrød i ny og ned, og så går vi ut og jobber igjen. Det er jo sosialt. Ja, akkurat. Bra inntekt til skøyteklubben, da. At vi får drive kaffen oppi her. Vi har jo billettsalget for folk som skal gå inn her, og så får vi drive kaffen der, og det har jo klubben en bra årsinntekt på. Så det er jo bra. Så det blir jo liksom samarbeid med campus, da. Ja, campus fotball. Ja. Ja, så er det jo ganske imponerende at det er alle dem som er med på vakten her, for det er mange av dem som, ikke bare vakten, men når vi har løp også, som banemannskap, mange av dem som ikke går på skøyta selv, men som stiller opp her for skøyteklubben. Han som setter vakt i kveld, for eksempel, han går ut på skøyta, men han er jo trofast og møter opp og tar vakter, og likens med tidtakere. Det er mange som stiller opp her uten at de går på skøyta aktivt nå, i hvert fall. Hva de har gjort før, det er ikke jeg sikker på. Da. Ja, men så, nå skyndte meg over på Martin, du skulle egentlig ha vært med, men du må fortelle litt om skaden din da, hva det er. Ja, nei, jeg meldte meg på 3000 da, men du har det, ja. Ja, så jeg har plagdes med en skade i hele sesongen, så jeg har ikke gått noe løp i år enda. Så jeg håper at jeg kan greie å gjennomføre en 3000 meter da. Så det blir jo ikke det samme som om jeg har vært på å trene skikkelig, for jeg har trenet litt sånn, ja, gått litt lange distanser i sakte fart, stort sett, i året, på grunn av det skadene. Men for å prøve å være med, litt artig å ha et løp i løpet av sesongen. Ja, klart. Ja. Ja. Trenet teknikk har jeg gjort. Ja. Ja, men det stod vi og kikket på her, vi som filmet nå, at det var, da la vi spesielt merke til deg nå da, og dere med ytterskjær da, det var, det skal du få se på opptakene i Slow, vi kjørte på storskjermen i stedet, jeg vet ikke om du så det, men du skal få opptakene etterpå, så, og så kommer noen av dem. Ja, det jeg har trenet veldig mye på teknikk, og det som fokus da, når jeg ikke kunne trene hurtighet og sånn da, så det tror jeg nok svarer seg egentlig for alle å prøve å trene teknikk, sånn at du får det så billig som mulig, sånn energimessig. Det er ikke noe tvil om. Ja, da har du begynt å kjenne på å ha god teknikk. Ja, det er helt klart. Ja, nei, men da til slutt, ja, så får vi ta, og så får jeg spørre hver enkelt, hvem tror du vinner din klasse, hvem tror du vinner din klasse? Nei, nå har ikke jeg sett hvem som melder seg på her heller, da, men jeg har det litt borti hvor jeg la den. Det er jo oppi PC-en der, da. Oppi der. Det kan jo være litt forskjellig på de forskjellige distansene, men jeg vet jo at han, Alf, er jo fortsatt veldig sterk. Det ser jeg jo når vi går i laget, så ser jeg jo at Alf er veldig sterk. Så jeg tror nok det at Egil ja, Botten kan være en halv konkurrent, ja. Onar Vesterheim, ja. Du vet, vi begynner å bli eldstande i klassen min nå, vet du. Og han blir jo til det eldstande, da, så jeg tror nok det at de som kom opp i fjor, der, de vil legge godt an til å kunne konkurrere om toppplassen, ja. Så er det jo
Det er jo NM, enkeldistanser og sammenlagt det der, vet du. Ja. Så du kan jo bli norgesmester på 500, 1000 eller... Ja, ja. Og så blir det en sammenlagt som det går an. Ja. Ja. Ja, og da er det mye penger til den som vinner. Han blir millionær. Ja, ja. Euro. Ja, euro. Ja, Marita, i din klasse er det galt. Dere vet jo hvem som vinner. Ja, hvis det kommer til mål, så... Ja, ja. Men det, det er to kvinner. Det er du, Marita, og så var det en dame til... Greta Tollefsen, antagelig. Greta Tollefsen. Ja, hun var vel i 45, vil jeg tro. Ja, jeg tror jeg så det hun på Vesta. Ja. Men det får vel gå i par, sikkert, da det ikke var så mange damer. Det kan være det. Ja, du får parkammerat. Ja. Men du er en halv makker, da. Ja. Ja. Men nå, den lengste distansen som blir gått nå, er det 5000, eller er det lenger? 3000 for den lengste. Ja, for oss, ja. Ja. 60-årsklassen. Til og med 60-årsklassen så er det 5000 ja. Som er lengste. Så alle damer og fra 65 og oppover så er det 3000 som er lengste distanse. Ok, ja. Det er fra 50, her går 3000 på den lengste. Ja, ja, det er damer. Ja, de har ingen damer som går 5000 ned da. Nei, jeg tror ikke. Nei, ikke det. Ja vel. Nei, men da får vi si takk for praten. Også... Nei, men du har ikke hatt med 70-åringene ennå, vet du. Ja, 70-åringene. Da satser jeg på en kjell og tar førsteplassen. Da. Så tror jeg blir fjerdeplassen på meg. For vi er fem stykker da. Ja. Så derfor tar jeg litt historikk inn i bildet, så... Ja. Så går vel han Kjell på første, tenker jeg, og han stekker tipp da. Og så blir det vel han Åndal på andre, han Jarle på tredje, og jeg på fjerde, og så han femte mann her på femte da. Ja, han som reiser lengst. Ja, det er stalltipset mitt. Stalltipset, ja. Jeg må gjøre at det skal med. Nei, du er ikke i den klassen. Nei, jeg vet ikke hvem han sikta til det. Nei, hvem det er? Han som går på femte. Jo, han, nei, det har ikke så mye å si det, men du er for... Ja. Nei, men han er, ja, han, men han får gulle på 500, han er super på 500, men så er han meget svak på 3000, i forhold til oss da. Han går vel godt, men vi går mer, for å si det sånn da. Det tror ikke jeg, men ellers så... Nei, men jeg skrutter ikke mye til meg selv nå da. Vi har litt eldre medaljer. Ja, hva tror du, Kjell? Nei, det er en Ivar, tror jeg, som blir stålet og snøtt av. Ja, det er en Ivar, da. En Ivar er vel god på langrøpene og enda. Ja. Vi får se. Ja. Vi skal gå oss fire distanser. Ja. Ja, når de her går på lufta, som en sier, så er det pause, og hvor er jeg her i pausene, da, vanningspausene? Er det jogging, sykling? Hvordan er det du forbereder til neste løpet? Nei, man må prøve å holde kroppen i gang, da, for det blir jo forholdsvis få løpere, så det, vi får jo ikke noen lang pause imellom. Så det er jo om å stoppe litt imellom, da. Ikke bare sette og gjette vaffelkart. Nei, jeg skjønner. Men er det først og fremst sykling, eller er det jogging, eller er det en kombinasjon? Individuelt, tror jeg. Ja, jeg har gått over mer til løping i standav og ja. Utøyning, mens en del svermer til sykkel. Da. For jeg ser jo for mange utenlandske plassene vi er, så er det forferdelig lite sykler, og mange løpere, så det er vanskelig å komme åt. Så jeg har prøvd heller å løpe i standa, ja. Og varme opp på den måten. Da. Ja, er det mange sykler som står her? Ja, her er det masse sykler, for ja. Du har tilgang på det store rommet. Ja. Der er det vel over 30 sykler, og så er det en 10 i den gang. Tilgang på ca. 40 sykler. Så det er i hvert fall minst en sykkel på går. Ja. 3D-mølle er jo 2-3 stykker til også, så den som vil ha 3D-mølle, så går det bra det jo. Og da blir det jo ren løping, da. Ja. Ja vel. Nei, men da får vi avrunde og si tusen takk for praten, da. Og så får vi ønske alle sammen lykke til. Takk for det. Ja, takk. Så dette var dette, da. Vi stopper kameraet til hvert. Takk skal du ha. Her er mye steikbra, vet du.